på skolen. Barnevern og skulle være på møte, og så klokka ett så får jeg da sms sånn 10 minutter før at ikke det blir noe møte. Så ja, kjørte da i 2 timer, så stendig med ryggen til fordi vi ikke stod til ansvar med det datteren min utsettes for oppe i Nærvisdal. Men det er i hvert fall Janne Polke, så er jo Hammerseng her. Så, og til er det da vi skal ha møte, da? Vi kan ta oss og snakke om det når du har vært på telefonen din. Ja, men jeg kan ikke si det å kjøre sånn neste gang, vet du, og bruke masse penger i bensin. Nei,